dag, min venn, rekk din hånd opp i været. Jesu Krist, du gir meg styrke, du er god. Det fredag, min venn, rekk din hånd opp i været. Jesu Krist, du gir meg styrke, du er god. Fredag, min venn, rekk din hånd opp i været. Jesu Krist, du gir meg styrke, du er god. Ja, nei, nå er det bare fredag, vet du, så er det bare å...